La meg vise dere hvordan jeg lager denne ovnebakte laks med rødløkkjøttny og hjemmelaget bearnaisesaus. Og dette var veldig godt og må prøve det hjemme. Først så vasker du selvfølgelig grønnsakene. Her har jeg gulrøtten og potet. Og så har du vann oppi en gryte med smør, salt og olje, og så buljong, grønnsakebuljong. Slik så du ser det på video. Etterpå så begynner du å skjære opp potetene, og dette kan du skjære slik som du ønsker. Jeg gjør det slik i båter. Og så gjør jeg også med gulrøttene. Slik ser det ut når du er ferdig. Og så tar du gulrøttene og skjærer de sånn på skrå. Du kan selvfølgelig gjøre på den måten du ønsker det, men det, sånn gjorde jeg det. Og da tar du oppi potet og gulrøttene oppi det vannet som du kokte i sted, og lar du det småkoke litt mens du skjærer opp resten av grønnsakene. Nå skal jeg vise dere hvordan dere lager rødløkkjøttny. Du skjærer de opp i sånne små biter og har de opp i en gryte. Så tar du 2 spiseskjeer med sukker, og så har du litt eddikopp i, og pitte litt grann, trenger ikke mye, og så sitronsaft. Frisk sitronsaft, og så kan du tilsette litt mer saft av sitron, slik som du ser det, og rører det veldig godt i lag. Og så tilsetter du pittelitt vann før du hiver det på ovnen og koker det litt grann opp. Og så tar du ut grønnsakene da, som potet, og legger de i en sånn ildfaste form. Slik som du ser det på bildet. Du trenger ikke å krydre det, bare legge det i ovnen på 180 grader. Og så begynner du på laksen da. Stikke laksen med gaffel slik, og så legger du det på ildfaste form. Samtidig så du legger inn resten av grønnsakene i det kokende vannet, så du koker i sted med potet. Og så har du rosemarin og koriander oppi i en sånn mikseren. Og så tilsetter du litt av olivenolje oppi. Og så har du grønnsakebuljong, sånn, slik. Og litt aroma. Og litt salt hvis du har. Og så tar du og kjører det opp i mikseren. Hvis du har hvitløk oppi, så kan du ha det. I dag hadde jeg ikke det. Så tar du laksen din, og så legger du til de grønnsakene som du nettopp lagde i vannet. Legger du det ved siden av fisken. Sånn som du ser det på bildet. Dette er veldig enkelt å lage. Så tar du da den koriandre med krydder, også olje, og smører det gjennom hele laksen. Og så legger du det under potetene. Og så sjekker du rødløkkjøttenen din om de er klar. Når de er klar, så tar du litt av den rødløkkjøttenen opp i en ny gryte. Bare 2 spiseskjeer, 2 liten skjeer, det er nok. Og så har du litt eddikopp i. Og så tar du 3 eggeplommer uten eggkvitter. Og så rører du det godt i lag. Sånn, og så tilsetter du litt smeltet smør, forsiktig mens du rører opp. Slik som du ser på bildet. Rører veldig godt, samtidig som du tilsetter olje. Sånn, veldig godt. Så her lager vi bearnaisesaus. Hjemmelaget bearnaisesaus. Slik lager du hjemmelaget bearnaisesaus. Så har du litt av denne korianderolje oppi. Og så har du litt, jeg tok 2 spiseskjeer oppi, og så rører det veldig godt. Og så tilsetter jeg litt sitronsyre, eller sitronsaft, sånt. Så når du ser det begynner å tjukne seg, så tar du litt, pittelitt vann oppi, for å liksom bare jevne det godt ut. Så ser det slik ut. Og så her kan du se at det har blitt en veldig fin bearnaisesaus. Og så da serverer du da laksen din med poteter og gulrøtter og brokkoli under, og så heller du over bearnaisesaus. Jeg må si at det var veldig godt, å anbefale å prøve å lage det selv hjemme.
Tusen takk for meg.